gleder oss noe jævlig. Det skal bli artig å komme i gang med det som har vært et av de store målene i år. Og det er nå Europa. Så artig og interessant, utfordrende å møte lagene ikke kjenner så godt. Forskjellige kulturer i forhold til spillestil og sånne ting. Så det skal bli godt å komme i gang nå. Det er jo dette her spillerne og klubben ønsker å være med på så ofte som mulig. Det å være med på denne arenaen her, det gir veldig mye erfaring. Det er en fin plass for spillerne å markedsføre seg. For klubben å markedsføre seg, ikke minst. Så det å suge til seg og ta med seg erfaringer fra sist gang også, det er klart det er viktig oppi det. For, herregud! I mange år så var det jo litt sånn at vi reiste rundt og tok selfie og syntes dette var fantastisk bare å være med på. Men nå har jo de klubbene som i Norge er med oftest, de vil jo konkurrere. Og, jeg mener jo, det har jeg sagt lenge og i mange år, at norsk fotball er ikke så dårlig som mange skal ha det til når vi sammenligner oss med andre europeiske land. Klart at Spania, England, Tyskland, Italia, der er det nok en del hakk opp enda for klubber som oss, men de aller fleste andre så har vi en fair sjanse til å bite godt fra oss mot. Det er jo sånn at vi var blant de minste plassene som kvalifiseres inn til et gruppespill nå. Så er det jo sånn at vi håper at avtrykket vi setter ute i Europa, det skal stemme med dette her som folk opplever når de kommer hit. Det er et landskap som betar folk. Det er et landskap som gjør at folk tenker at dette er en plass ikke jeg glemmer med det første, for naturen er så vakker og vill som den er. Vi er nå over i en annen fase nå av Europaspillet. Nå er det ikke være eller ikke være, nå vinner et gruppespill, og da er det klart at vi ønsker det litt mer på egne premisser, og at vi kommer til å ta større sjanser enn hva vi har gjort det nå. Så det gleder vi oss til.